Ja, god dag og velkommen i høllene av Holse. Hjertelig velkommen. Til således at dette møtet blir til kring hva ferja tager opp, og så blir det sendt 17. Og for jeg gjør en ljøvrønn, så får vi da synge veien ut til krossen Jack kan fire med. Og til tid skulle synge, vi skulle lusta, vi da skal tid å synge. Så vi får synge veien ut til krossen, og synge alt hva det er til då. Ånga tekst. Så hadde vi bytt om, så jeg kan komme ned og sette seg, og så får vi tid opp på siden av paddelen. Takk for gående sang. Som sagt, så er det tid opp, men vi får begynne møtet klokken 4, og det er sanger som kommer å begynne møtet. Så.
Mun klettur her kvile trygg, og I lein stormar han med ber. For karlajtjen, for frior her, da støyer av og atten fer. Mun trøstare og sterska bor, Kristus mi elskar han med ber. Hans lika Fjaldur myrskre nån vær han. Kristus ræs oppstå fortjendan, han lat du enda sigra gir, du kan du ånke saka mer. Hans, og han mun, Storstan vi blåe kjente med, Ai øttas ville kvæten gav, Kristus jo alt og øtlom er, han leia vil med tjøknon all, og med asøynon her mer, ein satans makt er veien vans, med røyva kall, ur hånden Kristus mun salig tjel, inntil du dår kan heintar med. Og Kristus bært mun vågner vid. Og Kristus Gåan dag, og hjertelig velkommen her av møte I samband med samfunnsstevnene her i Høtlen I Halse. Alltid som kommet igjen her I Høtlene, og eisen alltid som sitter kring landet, vi skudjan, etla I utheimene. Evnen av stevnene gjør I herrens dåren sama vi mer, let jokken saman seta navn hans høgt, og ta stendur I Solme 34. Jeg byrja vi hørt vid Ebenezer-kåret under Læslu av Jens Christian Godsen, Sintja Vekra Solomon til Keith Getty og Stuart Townend. Og av Kristus best min vån bygd, som meta av fløten tuttet til først. Arjen Jakob N. Olsen kommer at innleie, så fer vi til fele av Sintja. Goder her vil okkon sikna. Han nummer 290 i Nuttjo sangbok. Ja
en for hjertelig velkommen. Vi skulle bia sammen. Fægir i himlen, vi kommer til tøyen og Jesus navn. Vi takkar der for dette høve, jeg samlas om te og om tøyt år. Vi bia til signa til året som vi kunngjørst. Lat anda til virka, så leis at året gjørt livande og fester bygg for gjørsten. Lat året gjøre til versk som det atla til. Fægir, høyrer onker bådskapen i det, som ikke kjenner som tøyen Jesus Kristus, så ber vi at han eller hon kommer å kjenne Jesus i det. Signa deg som skulle synja og tala, og gjev okkon som lusta åpen hjørsto. Vi bia og i Jesus navnet. Amen. Ebenezer kåre for noe atra sinja. Hesfer var det sangren to som oppkvekte millioner av stjøtnon, som Johannes Johansen har skriva, og Erik Sommer har gjort leie til. Det Ismar Johansen som har tøtt han til først, og han nummer 301 i båtsene. Vi får så att syncho i fälla och det är kända sangren som Peter Haberg tutte som en förvår Guddoms kälda nummer 534 i bøkene. Og da vi tar syncho så kommer Jens Christian Olsen at hella til dere.
Ja, takk for det. Det er virkelig en glede og en fremmedgjøretter at slippe at standa og tåse vi tykken i det. Det er ordentlig døylig at suttje tykken. Nå fikk vi det vite av i møte at det sunger så vel. Men nå kan jeg si at det suttje skulle gått ut av oss. Og smøyler har rett, det er ordentlig døylig. Jeg vet ikke hvordan tid halte at jeg så ikke ut. Men det er ikke ferien at jeg. Det er faktisk det beste som jeg klarer å presentere i løtene. Jeg har pyntet meg til disse oppgavene. Og det er også for finnes seg. Men det er sånn at det lukker mye hvordan vi ser ut. Om vi ser godt ut, så er det alltid søyer av oss som vi kanskje ikke er så glad for, eller så glad om. Og det lukker som at vi kjenner at synden, som vi kaller det, er en pastor av oss. Jeg kan også mene en søve om trutjere pastorer som var ferdig ut av fiska. Men tar ute i vattnet eller sjøen, så nøyde tar vekkere og frien, og tar flott av naturene. Så sier han øyne pastoren, så sier han, jeg har faktisk en trobeløyga. Jeg har en trobeløyga vi at spela. Vi kallar det ludomani gambling. Og jeg har faktisk mistet en rikva av pengen, og det som verre er det at jeg har faktisk mistet en av pengen som var samlet inn til samkommene. Pengar som var givne til samkommene. Så ble det høgna og løte i vatten. Så gonger en løte, så sier hin, ja, altså, nu tar vi snakke om tar vågleggere vi hava, så her er faktisk også en trobeløyga. Det er det at madammas vel madammas drekka. Jeg har en trobeløyga vi rustrekka, og faktisk så er det så at onkel du tar jeg forteller samkomne at nu ferdig er det som at trekka meg tilbake, og så haltet hei at jeg er ferdig å lese og bia og sånn. Og jeg faktisk tar ferdig å drekka. Så gonger etter en løte, og det blir pura stilt i vattnet. Jeg så bare hittar så iver at han trier, og så sier jeg altså, nu tar vi døyla trobelager til hver nøyren. Altså, har du ønsket at døyla, har du ønsket at fortelle dere? Jo, sier han. Faktisk så må jeg si at jeg gleder meg ordentlig meg å komme hjem, og det er på grunn av mine vøykelegger, og til han at jeg klarer ikke halvt på hemmeløyder, og jeg elsker å være den første jeg forteller slæter om ånder. Kanskje vi skulle være forsiktige bare for vi forteller dere hemmelighet til. Men det er så sånn her, at vi har dere at strøyast vi. Det lukker mye for vi er det. Jeg har mot, og tid har to over tøyt. Og på en måte så er vi pura lyka da det kommer til dette. Bibelen kallar det for synd. Og det er skillnader mellom god og mellom okkon, og vi har bruk for det gode at teka seg av ta imot synden som henger på i okkon. Og for å hjelpe okkon, for å rønse okkon. Og da kommer vi ta oss om frelse, som handler om okkar identitet, for vi er i Kristus. Og at lønnen som synden gjør er deg, men nøye gav av Guds er evigt liv. Etla at det er som det som Hebreerbrev kapittel 12 sier, tåsar om disse syndene som honker på i okken, som vi skulle kunne slippe av vi har egen vent av Jesus. Vi har bruk for det, og to har bruk for det. Men ofta så er det så trobult til okken som arbeiderfotl og sjølbjergen og trofest folk at se bia om hjelp og mest til at vi har bruk for hjelp. Og mest til at vi drøkker ikke selv. Det gjør vi det ikke. Kanskje øyne tog at vi er selvopptidgen, selvsøkjen og egoistisk. At vi har en trobladga at be om hjelp.
Men Bibelen har tvær fragrøyngar, tvær hendingar som jeg ætler å nevne i det. Tvær søver om folk som kommer til Jesus akkurat som og to. Tvær søver, tvær hendingar, tvær personer, men øyn tørvor. Vi leser om dette i Johannes kapittel 3 og kapittel 4. Her er øyne for i talen om en mann, og en søva er om en kvinne. Det er øyelig imisk dømer. Talen er om en navngivende person. Og en person som det sier til hæsen, og det vil jeg nevne i ånden. Og talen er øysene om en person som ikke får noe navn. Det er ikke noe tøtning er mye til at jeg har navnet av vidkommende. Talen er om folk, en som er havvirdan, og en som er vannvirdan. Talen er om en som folk fjakkast om, og en som folk skutja. Så er det imisk tvei ekstrem dømer, men to passar ui her. Og jeg passer ui her. Jeg halte at det er så gå tvei dømer som viser okkon at det er møvelig kjatt her, og det er møvelig kjatt her. Og i Johannes kapittel 3 er det om Nicodemus. Nicodemus var en farsiere. Det er mest at han var skriftlærter. Det er mest at han kjente vel skriftene, og folk kom til han og spurte han om råd i samband med skriftene. Han var en viser med vår. Han var en rådherre jødene. Det er mest at han var i en bølge i Sanhedraten, som var 72 menn, og her var han øyne av tøymon. Altså middelting mellom en politikere eller en domare og en rådgjøvere. Og han var en som folk kjente, som folk hadde viring for, og han hadde makt, og da han tog seg på lust av folk. Det var en viser med vår, og vi leser om at han kom til Jesus om nattene. Råkner vi at han kanskje har hukset her at Jesus sette sånne ekva spurningar vi myndeløgene til fariseren, vi sjånar mine til fariseren, at nekva taimon var imot Jesus, og det domte han ikke. Og tog ganske han kommer til Jesus og nått, tog kvettfæra ånder at sige. Han var en som lærte, men allikevel så kom han til Jesus til å få undervisning. Og så hukser jeg, kanskje onker passer så vel inn i hetta. Som jeg kjenner tikkun, nekva tikkun, så hukser jeg at det passer så vel inn i hetta, og jeg har stor viring for nekva tikkun. Men tid og vid ødel har bruk for å komme til Jesus ved en åpne sinne, og ved en åpne hjärta, og at lære sannlagan fra honom. Vi har bruk for det. Nicodemus, han kom også selv til Jesus. Han kunde ha sendt noen annan fyrir seg. Men han ville ta seg ved Jesus. Og så gjør sin søttene at han velger Jesus, Nicodemus, Jesus. Men vi har bruk for Jesus her på samme måte som Nicodemus. Hvis vi så ikke etter hinnomdømen om, og en kapittel fram, i Johannes evangelium kapittel 4, så er her en helt annen søva, og en helt annen støva. Og er vi fer inn i disse søvene, så kanskje jeg kan fortelle deg litt om bakgrunden av fire, hvor dette er som det er. Og vi må skilja mentonar monen mellom jøter og samverger. Jesus skulle ferast og for så utjøknen Samaria. Det som hendt var, det var 100 år, det er flere 100 år at Israel tar några rujtje, Israel var ta två rujtjon, Israel og Juda. Og tar några rujtje, Israel var herstidje av Assyria. Og det som han kongren i Assyria tar gjør det var at han tok jøder ur Israel, flottet det ut ur landet, og tok andre folk og flottet det inn i landet. Det som så hendte i vi tog, det var at disse folkene det blandet oss sammen. Og det som det var en blanding av folkesløven og mentan og tilbyan. Og det enda vi til at jødene og juda og i sånne rykene
tar lite hat och det hatar vissa folkene som bo i Samaria. Du tar så på det som ett folk som blev blandat, som ett orönt, oäkta folk. Och det så hukte på dessa folkene, och då ser jag att dessa folkene de har svitje tar folk vi har låta sig blanda, tar svitje, tar trygg och tar nationalitet. Detta var fätanen som jötarna hötte i de som bor i Samaria. Jötarna gör det till allt det som tar konto för inte affärast och jökna Samaria. Men så var det inte vid Jesus. Det ständer här att han måtte färra och jökna Samaria. Han måtte färra och jökna Samaria. Nu, vi vet gott här att han kunde färra Estrom. Det behövdes inte, det var inte nöjligt till honom att färra. Han kunde inte valda en ära roto. Men han valde att färra. Och jag tycker vi att han måtte färra här. Tog här var en kvinna som han måtte ta sig vid. Och vi lär om att vi läser om att Jesus han kommer till en bojen som heter Sikar. Och då stäcker här utanför bojen. Lär sig han ungefär in i bojen. Och Jesus han bojar utanför. Och så är det om middagslöjte. Han bojar här vid en brunn. Nu kommer en kvinna ut efter vattnet. Det var vanligt att färra efter vattnet här. Men vanligtvis så får man om morgonen eller om kvället att det inte var så hårt. Men hon kom här på mitten. Och jag tycker vi tog att grunden till att hon kom mitt om dagen var akkurat här att hon inte ho att möta folk. Vi vet att hon har en livsstil som det var satt ner och hon var inte som en som folk ville sättas i samband vid. Och hvis det är rätt så är det nog inte ivast i att hon visste väl det och att hon möjligt helt inte var intresserad i att vara samman vid öron. Och tog kanske hon var ensamma. Men Jesus han är helt särskilt en bådskap till dessa här kvinnor. Han tar sig om rönt vatten, om livande vatten, om en kälte som slötter tostan så att han inte ska vara tister i alla äver. Hon är ut efter vattnet medan det är allra höjtast. Och att få vita detta är fantastiskt för henne. Jesus han mötte henne ett folkeslag som var häta och han tog sig vid henne som att det här inte var vanligt. Det är inte vanligt att en jödisk människa vid viring för sig själv har alltid funnit på att ta sig vid henne. Men Jesus visste henne och jag tycker att han visar oss att glädjebådskapen är för öll. Att det är lika mycket kvar man är. Det är lika mycket kvärt man har gjort. Det är lika mycket kussum man är. Det är lika mycket kvär man är. Det är lika mycket när. Och kvui då Jesus måtte färra. Han måtte tåsa och isne vi te. Och jag tycker att vi må vara klara att bära den här bådskapen alla stjärnor, alltid och ut till öll. Och Jesus för över om mättanar muren som vid ösne och att göra. Evne är stevne är detta ger Herran stora samman vi mer. Lät oss samman sätta namn hans är högt. Jag tycker att vi bäst kunde göra det här via pojka av Jesus. Vi har samma hårt som han visste att Nicodemus var nödtor av våra fötter av nutjon så skulle vi göra det här. Och samma hårt som han visste sig kvinnorna om livande vatten så skulle vi göra det här. Jesus han visste tajmon och okkon att vi öll hava bruk för att geva okkara liv till han. Och Jesus han säger detta vid Nicodemus. Han ber honom av ett liv. Du så älskar god heimen att han gav sån sin hin ögonborna. För att kvart han som tror han inte skall förtäpas men har ett evigt liv. Och vi kvinnorna talar han om att slötja händan tostan. Och han talar om dessa kälterna som är så omötliga vöker mynd och på det som Jesus bjöd i henne. Inte näka att dräcka
men en kjelto som omgang til tottner. Og han forteller henne, og så sier han at dette vattnet, ført han drekker hesen vattnet som hon kom vi, skal tista attor. Men så sier han, men han drekker av vattnet i gjev i honom skal ikke tista og atlar æver. Når vattnet og gjev i honom skal være i honom kjelte av vattnet som springer opp til ævige tøy. Tid, jo at det er ikke øyla godt. Jeg vet ikke hva tid heva, hva tid strujast vi, og hva tinkjør tikkun eller te. Og jeg vet ikke hva to har bruk for. Men Jesus han bjør en nødja byrjan, og en endurføying. Det er det som han bjør. At det skal bli hansara. Og det er noe som gjør en slukan fri, som ikke kan forklares, men bare opplevast. Og akkurat bøn er at hvis du ikke kjenner han, at du gjør ditt liv til han, og i det. Han bjør kvinnene, hva vi har sløtja tostan. Kanskje du hører en tosta og i det her, som du også her, jeg har bruk for omkron, jeg vet ikke hva det er. Og jeg tykker at det er Jesus. Jeg kan ikke bjøre til, men Jesus kan bjøre til. Så er spørningen hva til å trobladere. Er det at spela, er det at drekka, er det at slæter, så ferdel herren vidt du. Er det til at du kanskje størst ut til å være perfektor eller perfekt åttana. Men innan Jesus er ikke alt fullkomme, to har bruk for å komme til Jesus. Eller er det her at du ikke damer at være sammen vi følger. Og du husker, hadde de bare vita. Hadde de bare vita hva som er, så hadde de aldri ville være sammen med meg. Hva visste de finner det av hva som er. Og hvis det er to, så er det helt særlig bådskap for til togjen at Jesus måtte fære og gjøre Samaria. Jesus, han vil komme til togjen. Nicodemus kom til Jesus. Men Jesus, han får til disse kvinnerne ved Sigarsbron. Jesus, han er her, og han vil ta seg vidt her. Og en dag, så skulle vi alle være sammen, og vi skulle møte honom. Vi skulle møte Jesus i anledd til anledd. Og spørningen er bare om du møter honom som en frelsere, som en vin, eller om du møter honom som en domare. Vi har muligheten til å hette og i det. Vi har muligheten bare nå at du kan gjøre ditt liv til Herren og be han komme inn i ditt liv og han vil endurføre til og hei doa malet det så godt oppfylt dere at ønsken vil det fære ut henne fra og han har gjort det så er det det som vi ikke du vil ha bruk to har bruk for Jesus og jeg har bruk for Jesus han ble født av nødgjøn som Nicodemus eller for å kunne sløtja tostan som kvinnan vid Sigarsbron. Jesus er her i det, og han vil frelsa til, men han hever lagt den avgjøre ratten ut henne henter. Hvis omkring tekken også jeg vil gjerne gjøre det, så kan du gjøre det nå. Og hvis du vil snakke vi omkring, kom så snakker vi omkring som du har anlitt av. Velkommen til oss her med. Snakker vi omkring som du har anlitt av og spør hvordan kan jeg gjøre det her? Vi skal be. Feir, takk for det at du vil tunne andre er her, feir, og du høyrer og du sarst hva en ønstekken av okken feir. Du kjenner okkara tørv, Herre, og du høyrer okkara råp som er inne i ui. Feir, jeg ber om at du vil tunne andre virker i kveld, Herre, og at om det er noen som ikke kjenner til at jeg vil dri inn til togjen, Herre, og kunne oppleve togjen kærløyga. Og onker har bruk for å komme atter til togjen, Herre. Vi ber om at det skal være i kveld, Herre, i Jesu navn. Amen. Amen.
Takk for Jens. Kåre for nu å synge sangen og Golgata Herr Jesus med neldur krossen og. Det er en sanger som Eugene M. Bartlett har gjort og Otten Jakobsen har tog til først. Han er nummer 119 i bøkene. Og nye leie til å se til første spurning fer han ta at minnes med ta bort i færre må. Og siden i nye leien sier han, «Å ja, han hørte råp mot her, ur lantjon løstor er. Ta evig porstre stand i her, han fer at minnes med.» Det er Brita av Valle Smith som synger til 17 ørent. Takk for det, Sankar. Vi får nå å synge i fjellet. Vi får røyse oss og synge sangen som Zachariasen sale gjørte, skriver jeg. Det er et som gjør med, som er nummer 1300 og fors. 1300 fors, og tar vi hava sunge, så kommer Nils Paul Nånstein at tale til dere. Gjør så vel, vi røyser oss. Oh,
Ja, god dag, et sommål. Det signet vi atter til samfunnsstevne. Som jeg nevnte i år, så det altså 3 år siden at samfunnsstevne var, og vi midtler tog, vi mye har korona herja om alle heimen eisen her i førjen, og jeg halte også var saknet til å komme sammen, har jeg ikke det? Det ganske ikke ødelagen som samt om det her i dag, men jeg halte det fleste jeg lykker vel. Og det samt om det at det godt å komme til samfunnsstevner, det godt at lytte navn herrens opp sammen. Og det her var verset om fyrigen her, som heite temaet av samfunnsstevnene i år. Gjeri herran ståran sammen vi mer. Let jo kun sammen seta navn hansara høgt. Og hette David som synger det. Salmor 34. Hette en takkarsalmor. Salmor 34 er en takkarsalmor. David han sier takk for at Herren hei bjarga honom borster ur en alvorligere knøype. Han rann utan Saul til var eit, men så var han færen landamarsje inn til filistarar, til at han helt kanskje kunne han være fri i herbeint. Men han hørte tutle tja filistaren. Hattar ikke han som teir færen kvøa om. Hattar ikke herrleieren til Saul, han som så offer herrmaur, at han nylegger så som noen futjindar. Og han begynner å sansa, nu løymot i voa, ikke bare her som Saul og i Israel, men løymot i voa eisene og i mittel filistarar. Og han får oppføre seg som en vittlesa. Og konkurren mittel filistarar sier, hvor kommer det vesen her, arvedes knotsjene til moin, få han bort herfra, og han får løyve til å fære sted, og slipper undan vid løyvene. Og så synger han denne sangen, som en lovsang til Herren, en tøkk fire bjerging, at Herren, han bjerga inn undan, og borster ur en knøype, ja, det kom til haft enda ved deg, og i ringast av førre, for hans er vi kommande. Det var ikke ter omstøvnar som Herrens folk var uttøy, det såte vi egnar i Babel og gråte. Salmor 123 vi en sorgarsalmor. Et annet slæ av salme. Det ikke en takkarsalmor, en tøkk for bjerging. Det ikke en lovprysende salmor, hver man lytter Herrens navn høgt, hver man bare sier, Herre, løyvi ljost og vekost, og to stårer og kærleksfotler. Hette her en av dem salmen om hver og løyvi dæpost. Det var så lagt når de opplevde det. De såte vi egnar i Babel og gråte og sakna i Jerusalem. Alt det som var kjent, godt og vekost var færre. Men det de lov så lagt når som de hadde rett. Og i jøkken alle kongatøyene hei Herren sendt profeter og hei haft sitt år i middelen sitt folk. Vente vi til Herren, vente deg om bostor fra avgodadyrkene, let de avgodane som folkene rundt om omtiden tilbya, let teir vera, teir av ånga kraft, ånga meie. Men teir vil ikke lusta. Og tog verda, som Jens Eisen nevnte, at Assyriere konger kom først, og tog Norra Rydtje, og Babels konger kom seitene, og tog Jerusalem og sunnare part av landene. Og de får i utleggt. Og nå så det her. Vi egnar i Babel og gråte, tar de hoksa om heimstegen. Det Herren gløymer ikke sitt folk. Herren gløymer omgantøy sitt folk. Vån var ikke ute. Det var bedre det her for framman. Herren atlei at endernudja sitt folk, og han gjør det til. Og jeg håper at det går dvelja vi han denne tanken. Endernudjan av Herrens folke. Det kan godt være at som jeg også sier her i det, at 3 år 18 år at samfunnsstevna var sørst, og reflektere i tøyene og hoksa. Hver får mine prioriteringer? Hver mitt andal liv blir vi av? Hver jeg som familie? Hver jeg stødd som samkomma? Som rørsla i førjen, så kallar jeg brøra rørsland av samkommunar. Hver det stødd
i det. Har vi bruk for i endernødjan. Hvis det er, så lær dere lære nekker sannleikar ut fra Esra bok som vi også er nema vi hesa løtene. 4 sannleikar som vi også kommer fram og i de første 6 kapitlene i Esra bok. Ta i Herren vidjar sitt folk. Han har ikke glemt det her etter såte og gråte vi Einar og i Babel. Han sa bedre dier for framman for deg. Han atleie seg at enda nudja. Det er en lov av Jeremias profete. Og tog det at Esra bok, hun byrja så lasnar, at det første året og i Kyros konkur og i Persia satt vi styre. Vakte Herren. Fyri at året hansare som Jeremias hei tala skulle gange ut, han vakte anda Kyrosar persare kongs, så han let bågange ut alt rydgjesutt og skrivliga kundgjera at alle jøtar som vilja færa heim etter et bytja tempelet. Hetta huset som god boi og dvølte i middelsutt folk, fære tigger heim etter og bytja til av nudjon. Så hetta det første som Herren gjør til han enda nudja sutt folk, han tigger initiativet. Han han som leter hjärsta hittna innan og i hesum for noen, tja einen heitnen konge, tja Kyros konge. Men det var Herren som tog initiativet, det var Herren som yngste at leia til inn i et nytt samfella, et enda nytt samfella vid seg sjálvan. Han vakte anda Kyrosar til det første. Og hva hände så? Så lesker synteseitene. Ta gjør det seg til atterhøvdingar Juda og Benjamins og prestaner og levittaner. Alle teir hver jeg anda god vakte. Og tar helt i sted til Jerusalem for at bytje hus Herren ser. Herren han som teker initiativet. Han han som vidtjer og av nødjon. Ta jeg føle at dere har mist geisten, og har mist samfunnet i Herren, og sita og i fremmanden omkvarve og hoksa. Det ofratta kjent, jeg har ikke tilhebet. Han kattleie og vakte opp Kyros, og han vakte leiande personer i middelen folket som får i heim. Og det første som de gjør, det er at de bytja altare som så sentralt for det godstyrkan. De bytja det store altare, de hatar halda leivsel og høgtøyna, og så ledja de grunderna til tempelet. Og i mean og levittanor som det stendur, sunke Herren om lov og prøys, tog han gåvor, tog nøy hansara og imot i Israel, værer og i atler æver. Så det ikke fyrdige til folkene som kommer heimater. Fra en av de andaligere torrare tog, Herren enda nødja sitt folk, og de syndja honom lov og prøys til han gåvor. Nøy hansara og imot i Israel, imot i folkesøynen, værer og i atler æver. Og de byrja offringarna som så sentrala for denne godstyrskan, tog jeg til her i samband med offringarna, at her lovsanger og lovprysan styr opp, men til eisen i samband med offringarna, at båt og fyrirgjøving fyrir fram. De hadde bruk for å komme attor, at oppleva herrans fyrirgjøving, hans endur nudjan, og nu det i landet noen. De har lagt grunderna til at tempelet kan være byggt attor, og Herren kan teka bostad og i middelen til av nudjon og fylla etter huset ved sønne dård. Tycker Herren ikke glemt og heldig ikke ågen som i her i fargen, ågen som i her og i høtlene og i det. Han han som teker til første stiget. Han han som ikke leier atter inn i samfunnet vi ser. Nudja testamentet minner av her, at God, han reiv okkon fra valde myrskusins, han flutti okkon inn og i rujtje elskaja, sånne så hun sier, at har jeg også vært måttleis, ta døy i Kristus, for godleis. Han han som teker initiativet, og teker i fattlån som tryggvande, teker føla at andalega megin færon, og Herren langt bostor, og så langt bostor fra tog her som og 80 at være. Teker det han vidkjær, akkurat som han vidkjær i Peter innanfor av strontene, og han spurte, så beinrakna spurningar Peter elskar til meg, og han gjør hon hese oppgavene at vi hyre og i midtlån Herrans folk. Tykker let jo kun gjøre Herrans ståran saman for det som han har gjort fyrir kon. David litt han opp til at han bjergående borster ur en knupe som kan ikke enda ved deg. Tykker, og bjerga i borster ur en knupe som hei enda ved visson deg. Hvis Jesus ikke kom, så var jo verande godleis og måttleis og ut i myskron. Men han kom.
Han sa og nei, og han tog ogen inn til sånn. Og ta jo så vittla som tryggvande, så minner han noen av til atter elskar til meg, så kommer vi. Kom atter. Og kanskje hatt han en bådskap som flere av ågen her har bruk for å høre. Kom inn og i hitan atter. Herren er et initiativ. Han kallar til hjärsta. Høyre til kattle her og i det. Så hatt det første. Herren tar initiativet til et nytt samfunn. Et enda nytt samfunn viser sjølvan. Og så det neste. Så minner han noen av på en måte at her som antallig framgång der, her for motstøvan at komme. Her for avloppen at komme. Folk i landet nå, de du bor her lunch, og som Jens Eisen var inne i, så var det folk som var kommet ærestende fra. Det var taktikkeren som kongene og remyester brukte ta. De flyttet rundt på folk for å destabilisere kongsvelte og alle politiske skipene og så videre. Og de som nå bygger i landet nå, de sier at jøter kommer etter og får en bitja ved store steinen, de etter akkurat. De sier et tempel være bygd. Så kommer der først, og allopene kommer i flere imenskons nion. Legg merke til det. Det første som tar gjøre til at her lykkes som ledger at båre og sier hei gående det. Kunne også slippe å være vi. Vi snilton, og vi smykre så røyner at her kommer fra meg og sier og tilbyr samme godt. Og grad forresten vi her i 130 år, så er han i hesten her veldig konger og Assar Hatton, så er det konger flott i ågen her. Vi søker god tikkere, og kanskje oppdager det ikke for å ha sagt det, at årene at her av munnen er avduket der. God tikkere. Vi kan gå på en leser om disse folkene at de 8 av oss herren, men de disker av sine egne gode reisene. Og Israels menn hadde finnet jo allagt fra herren, tid må ikke 8 steder godar, tid må ikke tilbe her, ikke diska her, og ikke offra til herre, og vant for religionsbland så stor her, til hver for antallet en åtroskap, at Israel var rik av landet, og hei sitter i utlegt. Herren hei leit deg heimaten nå, han hei større i atlandet for deg, enn at hei skulle gjøre etter nå. Tog det så sikna at hava leiarar og i middelen herrens folk, som tjøkkenskoa, hva det som hender. Og som har takt og tåne, diplomatisk teft til å si, vet du hva? Til Kyros hver persere konger som giver jo en løyve og bo om å komme hjem etter, å bytje til tempelet heter okre oppgave. Så okre atle halda ogen til hans oppgavene og gjøre het her arbeidet likt. Ta i så hendene røynt og miseidnast, så kvessat her seg svørene. Nå det intimidering, nå skulle det ta rea og teka motløse fra jøtenen, men heller ikke til eidnast. Og så i 3 leie kom at her, nå har det beinleis talen om motor. Det ser ut som om at her motra rådkjevarar, altså persiskar embedesmenn som i Jerusalem. Til Jerusalem stadvek pastor av til stora veldiga kongsvelden og var ikke kjøst ut land. Så er det embedesmenn. Og folk i landet tar ikke rikkar vi at intimidera, eller sier vi viner, vi lyka, kom, let dere slippe å være pjøy. Så fer at her til kvassar i ambo. Og det stender at her motra i aller helst nekrar av rådgjøvun tja konge, vi tog urslide at støkker kom ui etter arbeid som tog var færen under. Til å ta i andallig framgång og i middelen herrens folk, ta i til å oppleve personlige andallig framgång, til å merke at samfunnet vi herren godt, til å føle at han regner seg til som godlig i ånden, og det kanskje tar først, men til å oppleve at herren nær, han mynda til den personen som du skal være. Ta færre og allåpene komme. Og så gjør det så tydelig i apostlasøvne. Først det fangsling, så det svik inni i samkommende, og så det distrahering, at her som skulle tale året og bya, vil opptikkene av praktiske ting. Så lasne det at din ånde kommer frem med at først det vil pjøy, og lydja sånn og, det er ikke moner og. Og tar det ikke rikkar, så kom her svik og allåpene, rea, og teka motet fra.
og vi kvart så eitnast det honom kanskje alt og ofta at tega mot og frågan og andaliga løyve støkkar opp. Tycker Efesos brev tåsar om at hei alopen som kommer fra de ånda er svik og alop. Han fylgjer ikke reglene. Det er ikke gentlemen som møtast, men han vil ter ilt. Han vil samkomne ilt. Tror det så sikkert at Herren er givet oss sitt anda. Han er givet en herkleie for ui. Lett dere fære ui til. Lett dere fære ui til. Lett dere prioritere til at dyrka okra forhold vi Herren. Jeg ser det tog av til å lese hans her år og bia. Og så er det så sikkert at her var hese her personer, kvinner og menn og kramidlån, som her var et hjärta for Herrens folke, og som her var dyrvet til å si, og det finnes en oppgave, og at det gjør henne littna, og at det ikke tager vi tykker tilbøye, annars takk for. Og jeg har til å spørre, er du ein? Er du ein som i akkurat høy merker hitan inn i oi? Herren kattler til og sier, kom, vær du ein som er vidt til at leie og at verje Herrens folk, og i tøynare samtøy, til nå du skal gjøre det. Du sier, jeg kan skal for ungur, nei. Ongen i skriften er når kan det være for ungur, så ikke mye du er sånn. Men ved kvart vil det brukt som en omkyldninger. Men han er ikke gåur. Det er Herren som kattler. Merker du det innan oi? Fær etter det som kattler noen. Det er Herren som kattler. Tykker vi tria leie, da Herren ender nødjar sitt folk, og i ender nødjar i prosessen liksom stagnerar og støkar opp. Då i 16 år ligger arbeidet stilt. Så får det høyre noen ære røtter som oppmuntrer oss. Det som hender til at arbeidet ligger stilt. La det gå si at samkom i arbeidet ligger stilt. Kanskje var det korona, jeg vet ikke. Kanskje var det noe annet som tok tøyna og måte frågan. Og det var det som hendte i middelen av Herrens folk. Det var kommet heimater til noe av dem var fatøk. De hadde ikke noe midler. Gærene som de hadde i 8 som hadde vært i familien, det var ikke her langer. Det var torr først. Og kanskje begynte jeg å huske, hvordan kan jeg gifte mine døtrer inn i mikvande familier her av stenen, så at de kunne iveliva. Det var så noen frestninger. Og så var det de som får i et kykla om seg selv, om sine hus, om sine familie. Alt det som hørte heimen til. Og det er ikke langt frågene, ikke så? Det er ikke fremme. Det er mist måte i samband i andalige arbeid. Og gå videre ikke hver i Herren vil. Og gå sutt ikke en leie frem etter til alt støkke opp. Så for jeg gjøre det som går doa. Men for jeg kaster ikke iver arbeid som der doa vel. Men det er et ord som er workaholics. Det reker noen menn, særligere. Men jeg halte ikke kvinner i måneder for tog. Arbeid fyller alt. Familien fyller alt. Husene fyller alt. Mine ahomal fyller alt. Og kjenner noen ganske atterløsende her. Det går inn i hese situasjonene, høyre går til profetiske røttene her. Sakarias profeter og Haggai profeter, som taler inn i middelen Herrens folk, og minner til andalige dølskene som de kom i ivet til. Haggai, han kommer ved kvarsen åren fra Herren. Han sier så, hette her folk ikke sier, enn tøyen ikke kommer, altså tøyen at bygge hus Herrens. Er tøyen til å komme til tikkene bygge ved brosta av en hus som tikkere, men hette hus ligger i øye, færre nian i fjøtlen etter vie, og bygge huset, ta toknast mer, ta skal jeg vise dård møyna, sier Herren. Og hva hendte? Folk er lustar. Det er ikke for åkra lustar. Læt jo kun saman gjøre Herren ståra. Ferge gjøre til saman. Folk er til stendt lustar etter rødt Herrens godssyns, og etter tog som Haggai profeter sier, tog Herren godtar hei sendt han. Sannsugget det, ta i profeter i åkra middelen. Og folk er øttaist Herren stender i Haggai i kapittel 1 og vers 12. Og det var ferdig under arbeid i 8. Og i Nya testamentet her stender at han som profeterer, han som er profeter, han taler mennesken til oppbygging, til anmenning og til trost. Hette er sikna jeg røtter som okra har bruk for at høyre eisene i okra tøy. Er hatt tøyn rødt? Er hatt tøyn rødt som tåsar inn i tøyna samtøy, Folke Herrens oppbygging, anmenning og trost, og grava bruk for hæsson. Så åpna munnen, let hjersta fløyma ivre av tog som Herren fytlet av i, og grava bruk for at høyra fra Herren av nødtjon, og grava bruk for at være oppbyggt
Hesa rødderna som minner oss av og sier rydgjegods fyrst. Sier rydgjegods fyrst. Alt godt om det, tøyne hus, tøyne familie, tøyne arbeid, tøyne hobby, tøyne midlar. Det en gav som Herren og givet der. Søkje fyrst rydgjegods, sier hesa her profetiske rødderna. Og spurningen om åker og akkurat tøy høyra der. Jo profetiska rötter till åker samtøy, og vi ligger akta her til åker høyra der. Og så det sørste som vi skal nevne. Til Herren som fullfører sitt vers. Da han ender nødjar, så kallar han, og han sender personer til oppmuntra og velaja. Og han han som sørste enda, for alle ærena, for ender nødjan. Det som hendte var at spurningen om, altså man kan si at motstøva tok seg opp etter nødjon. Hesfyrna var det ikke mer diplomatisk grip i an, tog at den store medåren av stenen, han sier, men det er en sånn bytjeløyve, at det ikke løye. Det er en sånn bytjeløyve. Hvor er det givet løyve til å bytje etter tempelet? Og brev var sendt til Darius, persere kong. Han leitar og finner i kjælagomslen et brev fra Kyruset, hver Kyros djevor jøten og løyve for heimater at bytja. Og så kommer på kontra. For ikke arbeiden. Kyros konger jo givet løyve til at lede dette bytja. Og så sier Esra at henne eldste jødene hilde så å bytja. Og vel lei etter kjatt heimon, så lei som Hakkai og Sakarias, sånner ytto profetera og tar bygdo og fullførste verset etter både Guds Israels, etter både Kyrosar, Dariusar, Artaxerxes, persare kongs, så var templet liot. Han tria og i Adar manaje, satte åre og i Darius kongur, sæd og styre. Herren vakte hjärsta og en heitende konge. Han var han som fullførte dette her, ta i enda nødjan av hans folke. 20 år 18 og grunnvødleren var lagt år. Flere år hei Hakkai sagt til folke kom i gongt. Jeg har 4 år 18 av Salomons tempel ble øylagt, stod tempel her. Det er helt i høgtøy. Det er viktig huset, stendur i vers 16 kapittel 6, vi glede. Det er helt i postur, og det er helt i høgtøyna henne åsurgar i bregene, eisne vi glede tjei dier, og så stendur til Herren hei glett hei, og vent i hjärsta Assyria kongsultarra, så han stiget her i arbeiden og på husgods, Guds Israels. Tycker också kunna vara vanröjk, ta i Herren ändå nutjar sitt folk, ta gerande från början till ändan. Han vet i hjärsta. Unda så är det främmande folket som har varit och futsin där. Han vet i hjärsta och i folket och i mitten någon. Eisne ta i motstøvan og motgången ta kom hesa profetiska røtene som sier minst til tøyna prioriteringar. Herren fyrst, søkje hans er røyge fyrst, lete økon saman gjera Herren ståran. Brennet innan ut her. Høyre du Guds rød. Er det åker som sankomor til reier til saman at litta Herren högt. Jag sucha hans dårt, hans välte och sia och för att tjäna här till ska komma först och för att bruk för att höra för att här nutjon är få prioriteterna rattar. Bränner innan och inte här. Höra och kattle. Lärde oss att ta det till och vara vanrögt till att Herren ska fullföra det och ramittlån. Skulle gå be oss hemma. Gå färre och grå, tacka där för tiden ändå nödjan. Tack för att ha jag var långt bort bonton och i myskre syndan. Tack komst du vi tog frie och tog fyrtjöving. Tack för Jesus, tack för krossen. Och tack för tiden ändå nödjan ta jag och snava som tryggvande. Tack för sövna om Peter som fick löjve till att ändå nödja så ett antal löv och samband med till god. Och fick drivet till att vara hyre i mittlen till folk och att hela och uppmuntra Herre. Vill du resa upp folk i mittlen någon Herre som profetiska rötter som talar till år och minnagon och är prioriterar rätt. Herre, vill du vicka om och hjärsta och sjåna ring så och sucha till dörr och till välte
Gjev okkom vogn, Herre, så lesner at okkur videre vi kunne fære heimater. Og signa tøyt folk, og være til signing av stenen her som okkur byggva. At folk merker rundt om okkur, Herre, at du er den store, veldige god som elskar mennesker, og som ikke frelsa, og som ikke leia tøyt folk. Herre, gjev okkur dirve, gjev okkur nøye, okkur bia, og i Jesu navn. Amen. Takk for Nils Paule. Vi får at enda etter møte vi at høyre Ebenezer-kåret Sinja Sanchin djevet her med sjølvan god, som Oswald J. Smith skriver jeg, og John W. Peterson gjør det leie til. Lukas av alle har tøyttet til først, og da sørste ørende sier så leis at kjenne vilja tøyen vi mer hjertens instrument, og fylltja hirans eimorød og være vittnetøyt. Halje
Ja, så opptøkken til Kringvarspen og Leo. Og vi får takke til Øtland som har vært her og bjøret til en nostrabida. Og i tog samband eisne i mest praktisk kunning. Nu gjør det kloster inne. Bårene standa 18 gardiner her inne til kjoltøkebår. Og så har det hatt dere nå å si at man som er kjoltøkebåren til at så kommer du først på, og så møter du omkring som du ikke ser lunsj, og så stender man og prater ved bårene. Men la dere huske om at få det lukket som at flåta, så er det att släppa till, så är vi där finns jag nu på. Att man så träcker sig och så han det tar sig vi allt det som man inte vill säga lunch. Så bara ha att i hoa. Ett annat glutenfritt bröd, det ständer och ötlon någon som vänder mot gångarna. Så det som har törvat tog, här är glutenfritt bröd vid han ändan. Alltid att ha ju. Och så är det nökerbord sett upp till folk att sitta vid. Det är inte näckbord, men det är atleje till äldre och till de som inte orskar så väl att stanta, så lät jag nästan huxa om det. Att låta de släppa sitta som har törvat tog. Och till äste här ivre vid kjoltøkbord. Och medan det är klart så hade vi för reisast. Og synja min hyre går herre ned. Her 4 øren det eisen ofte har vært brukt som et bårvers. Han nummer 24 i bådgen. Vi kan lägga trätt att komma det mycket kvöld. Om Herren bojar så blir det möte i Ebenezer. Och ta möte skipar Svenninga Loftefyra. Och hinner man gardiner i Östen Bögabor. Vi omkring forskningen som vi bedre kun hijat. Nästa möte börjar klockan 19. Vi får be folk man sitte at linjer 10 minutter klokkan 18:30. Lad jag reisast.
vi var sin så ensamma där, men man säger också